Det er jo derfor vi er bare halvparten av folkene her. Korona. Endelig klarte faen meg kineserne å lage noe som både virket og varte. Det skjer, Paul. Det her skjer. Nå er du rockestjerne. Det er bare å løfte blikket og se utover verden, sant? Og det her er jo den gangen hvor jeg kunne løfte blikket uten å flytte hele kroppen, sant?